det forventer at godstrafikk er, ikke sant? Alle den svære traileren der. Jeg forventet å øke med 70% frem mot 2050. Det er så fascinerende mye, for jeg synes det er mye tungtransport på veien allerede. Og hvis alt det skal gå på veien i dette, da sliter vi. Hvis godstrafikken skal øke så enormt på denne storen, så vet vi også at klimaatsyn at vi er nødt til å gjøre det enten på bane eller på sjø. Velkommen til Trondheim. Norges største bilhavn. Tillegg en viktig regionalhavn for både. Her har vi jobbet for å få baneprisen til å være så effektiv som vi kan få til. Ved siden av oss her så losses det nå helt nye biler som kommer med båt til Drammen. Og de går herfra videre ut på vei eller på jernbane. Og 70% av nye biler til Norge kommer over kaien her i Drammen. På samme måte så jobber vi med andre vareeier som også er opptatt av å få logistikken til å henge sammen på en så bærekraftig måte som mulig. Spesielt togmuligheten er jo litt unik for Drammen, der skinnet ligger bokstavelig talt på kaien. Og vi fyller ut i sjø sånn at vi får mer plass til å ta enda mer last. Sammen med at vi ser nye sirkulære økonomiske varestrømmer som vi ikke har sett tidligere på samme måte og med samme omfang som nå. Så dette er en spennende del av utviklingen. Og da er det viktig at havnene fungerer i disse strømmene. Havnene er en ekstremt viktig del for at disse flytene skal gå fra sjø til vei til jernbane. Og det blir et overgangspunkt mellom disse transportformene, som er en veldig viktig del i en sunnere transport i fremtiden. Her i Drammen så kommer det regelmessig inn skip med AdBlue. Det fylles på en rett fra båt på en stor tank. Og den tanken tappes det ombord på konteinere som vi ser lastes på toget her bak meg. Bare denne varestrømmen sparer 1500 trailer-turer i året. Og samfunnet sparer 500 tonn med CO2. Som igjen er bra både for balansen i naturen, men ikke minst for alle de lokalmiljøene de trenger med, ellers vil jeg kjøke igjen. Innen 2030 skal Drammen havn være en bærekraftig havn og en god nabo for Drammen innbyggere, og med null utslipp fra våre operasjoner. Det er vår ambisjon. Går du til mål? Det skal man ha. Og du tror du greier noen målene? Jeg er sikker på at vi kan nå de målene, og da er det vår jobb å få den til.